Nå har Nordli opp til halv pris på sånt du trenger til studiene. Vi har satt sammen en pakke til 149 kroner, med 11 forskjellige ting du uansett trenger for å komme I gang. Og så har vi 5 spiralhefter til 99, og de nye gode Beckmann-sekkene får du fra 699. Spar penger, stikk innom Nordli og kjøp det du trenger nå.